Umhvørvisstovan en allmenn stovner som omsitter mål som har stor tøtning for te og tøyne vidskifte i samfunnet. Et av målene som Umhvørvisstovan omsitter Matrikulin. Matrikulin en skra ved tilhørende korsten som lyser alle allmennar og privata gjerrarokner i landen. Eisne træger og grunnstykker. Matrikulin viser til dømes hver en okn marsk, stødd og om oknen parster og i heia eller i øren felagseiendomme. Matrikulin viser eisne hver veier og eier Det hender at imiske spurningar stinga seg opp om en okn. Kanskje skal hun brøytast, kanskje veist du ikke hva marsjen eller at du vil ta opplysningar om imiske rettende i oknene. Ta det til å vende der til Umhvørvisstovanna. Vi tar ivelit over alle okner og rettarstøv og tarra, og kunne gjøre det rødt på og leie beina og mannagongter og anna. Ring, skriva eller støkken av gulvet. Vi veler feien. Du kan eisne vidje heimasøye okkara av us.fo. Hon alltid åpen, og gjør der mer kunning om tøyande tjenester okkara.